Altså, men, og hjertelig kom tilbake til en ny video her på min kanal. Jeg heter Therese Ørnes, og jeg driver denne kanalen her. Og så skal jeg gjøre en sminkevideo, som dere ser, fordi jeg sitter uten sminke. Og jeg føler veldig lenge siden jeg filmer sminkevideoer nå, så jeg tenker det er på tide at vi faktisk får sminke på denne kanalen her. Jeg skal egentlig bare sminke meg i planen, så får vi se hvor det ender opp. Jeg vet ikke hva looken blir, men jeg kan legge ut en bilde her, hvordan det blir. Så jeg går fra dette. Så er det bare å følge meg videre på videoen, og ikke klikk deg ut. Så må jeg gjerne trykke på subscribe for å bli en del av familien. Vi er snart 12 000 med kanalen her. Enten så har vi blitt det, eller så er vi det snart. Og det er sykt gøy. Denne videoen kommer før 1. desember, så husk at dere kan stemme på meg til Gullsnutten. Ok, så folkens, jeg mente ikke Gullsnutten, jeg mente Vixen Blogger Wars. Og jeg kommer til å linke her i beskrivelsen, så husk å gå og bruke stemmen dere. Så ja, det er så mye, jeg blir så glad. Ok, I love you guys. Etter videoen igjen. Og da kan vi gjerne stemme meg i kategoriene Årets Livstid og Årets Beauty. Da er det så uendelig stor pris på. Hvis du synes jeg fortjener det, så er det bare til å gjøre det. Og tusen takk på forhånd. Men utenom det, så tenker jeg vi bare kan hoppe rett igjen i videoen, så blir det virkelig at du liker videoen. Beautyblenderen min, så skal jeg ta foundation. Jeg bruker min favoritt foundation, som er for tida Bare Minerals sin Bare Pro foundation. Og det er i farge Ramon 23, vet du sånn. Han er litt mørk akkurat nå, fordi jeg har ikke kjølebånden min holdt på fader vekk. Han er ikke helt min farge, men vet du hva, det får bare gå. Ja, det får også bare gå, altså. Jeg skal iallfall ta den, fordi jeg har begynt å gjøre brynene mine etter foundation, jeg bruker en beautyblender til å påføre denne med, fordi jeg synes det gir et finest resultat, og mest naturlig resultat, da. For a mirror, and I think I found it in you. Okay, så nå skal jeg bare ta concealer under øynene og sette det, og så skal jeg bryne mine, og så begynne på øynene, fordi da har jeg liksom pudder under øynene, sånn at hvis jeg velger å fall out og komme under øynene, så skal jeg lett swipe det vekk. Så det er en little trick der, men sikkert alle vet om det, men jeg bruker LA Girls sin Pro Concealer i farge Natural. Det er bare to under øynene, fordi jeg synes det egentlig ikke det gjør så stor forskjell når jeg tar de andre stedene. Og hvis noen lurte, jeg har allerede snakket om det på kanalen, tror jeg. Men jeg skal begynne å gjøre sånn at, jo, når jeg lager vloggmest, så kommer det til å komme, jeg begynner i 17. november, sånn at jeg på en måte har content å poste. Fordi jeg føler at hvis jeg begynner 1. desember, så kommer ikke den før 2. desember. Og jeg vil på en måte ha noe til å poste på 1. desember. Og det blir litt stress hvis jeg skal klare på en måte å poste og redigere på samme dag. Fordi jeg har skole, noe ting, og det er ikke alltid på en måte så mye til å filme. Og da kan jeg på en måte redigere inn andre ting, for eksempel legge inn en sminkvideo og sånn så der. Hvis jeg har litt tid på meg for før, da. Ok, jeg har sett med en no color powder. Jeg setter den øynene slik, før vi begynner på øyenskyggen da. Det er tjekkeste. Eller først skal jeg bryne med noe, faktisk. She's been looking for a reason, and I think she found it in my mind. So we move it. Og nå skal jeg bare gjøre brynene mine, og da bruker jeg Anastasia sin Deep Rye fargen chocolate. Og så skal jeg bare gjøre det i off-cam, fordi brynene, tenker jeg. Så. Ok, så nå har jeg gjort brynene mine og tatt pudor under øynene, som dere ser, og skal begynne på øyenskygge. Og jeg skal bruke Luna Beauty sitt spray palette fra, altså Mani & Mei sitt palett. Jeg skal ta palettet her, helt fint. Og det har liksom, til og med kostene i dette palettet er bra, det har crease fargers og naturlige. Og jeg vurderer å gå litt sånn på øynene i dag, faktisk. Det går litt crazy. Jeg skal bare bruke Cake Face, den hvite fargen, for å bare sette hylleren på øynene. Og da vil på en måte fargerne bli mye mer forsterket på øynene, fordi at det er en så lysbase for øynene. Så jeg bare setter det før det creases seg. Setter helt opp mot brynet. Ok, jeg gjør det. Jeg bruker KK. Da sånn jeg kan ta den i creasen og blende den. Se så pigmentert den er. Og blende den ut. Da bruker jeg bare en fluffy kost fra Morphe. Bygger den opp litt på lippkosten. Og så blender jeg ut fargen skikkelig før jeg tar noe nytt på kosten da. Hopper bare ikke øynene mitt begynner å grine. Ja. Og så holder jeg opp og sparer brynet min. Jeg synes det er vanskelig å jobbe med bryn som er veldig sånn... Dette. Nå skal jeg lage en skygge. Sånn, og så skal jeg legge litt lilla, og da bruker jeg den som følger med, han er litt skitten. Litt lilla setter Patient Queen. Ja, jeg vet at det er så god jeg elsker. Jeg får den lilla fargen på dette, og legger den helt inni creasen, liksom inni. Jeg vet ikke hva det heter. Jeg legger den helt inni her, for å på en måte få en mer dybde i øyenskyggen da. Og så skal jeg bruke Tarshape til concealeren, fordi jeg liker best å bruke den til cut crease. Jeg er ikke så fan av å bruke den under øynene, faktisk. Så tar jeg på Beat, fargen Beat. Åh, den er så fin, jeg elsker den fargen. Ah, love it! Og så er det... Åh, palettet er så pigmentert. Det gjør best resultat å bruke fingeren, det gjør det alltid, men jeg orker ikke. For jeg har negler, da er det vanskelig å komme inn. Så da bare bygger jeg fargen, i stedet for.
Og så skal jeg ta pregnant. Nei, pregnant. Christian Queen. Gitt og katten her, den lilla. Og på en måte bare blender det litt grann sammen. Sånn at det blir en veldig bra overgang. Pregnant. Herregud, det er det beste jeg har hørt. Så skal jeg bare ta vekk under øynene, og så skal jeg sette på en farge der også. Det er gul, eller skal jeg ta blå? Blå, vi tar en blå. Jeg tar fisje, for den er så knasjblå. Litt lilla utekanten der igjen, bare for å bare måtte ta det sammen litt, siden jeg allerede har brukt lilla i øyeskyggen. Så er det litt lilla der igjen, for å måtte koble de ut. Den som heter Patient Queen. Hvordan bare til å blende det ut. Så skal jeg bare andre øye off-cam, og så kommer jeg tilbake og gjør huden med dere. Så nå skal jeg bare sette ansiktet med samme pudder RCM A, og så skal jeg begynne å ta på bronzer. Ja, der har jeg begynt å renne pitte litt i grønne. Å, fy mange, nå får jeg ta sminken! Jeg ble veldig fornøyd med sjokolukken da. Han blir dritgod, synes jeg. Det er gøy. Så skal jeg Bare Minerals sin Invisible Bronze i fargen tan, som dere ikke ser. Denne er fra samme sted som den andre foundation. Den foundation jeg brukte, som er fra Beauty Heaven, som jeg har samarbeid med. Kan dere kjøpe der? Veldig fornøyende nummer og sånn. Liksom, jeg føler når jeg har kjørbrunning og er så brun som jeg har. Før jeg måtte bronzeren kan bli litt sånn gli inn i hudfargen. Og du på en måte ikke blir bronzer opp sånn som du ønsker da. Det er det jeg liker godt med denne bronzeren her da. Og når jeg bronzer meg først opp, så liker jeg å være veldig bronzer. Og min favoritt blush, tror jeg, er Warm Soul fra MAC. Eller i hvert fall den jeg bruker mest. Jeg synes liksom ikke den blir veldig sånn blush, holdt jeg på det. Jeg er ikke så fan av blushen, ikke? Så jeg er veldig glad i den. Så er det favorittdelen min, som er highlight, og da blir jeg veldig glad i sleek sin highlight for 10 år. Da blander jeg de to der. Blander de to litt sånn. Og så bare blander jeg litt opp mot øynskyggen sånn. Sånn også. Og så bare, ta-da! Så jeg gidder ikke å kjøpe opp linen min, for jeg vil på en måte bare ha det bronset. Jeg vil ikke ha kontorstrek. Så bare bruker jeg MAC sin, nei, MAC. Jeg bruker Mara Badescu sin facial spray with aloe, herbs and rose water ting. Jeg har sett Liquid Lipstick i fargen Pure Hollywood, og Buxom sin Sugar. Det er jo en veldig dramatisk sminkelukke i dag, men jeg synes det er veldig gøy å gjøre om at jeg eksperimenterer litt med sminke. Og i Norge så er det veldig mange som gjør så mye sminke, alt det på seg. Jeg føler sminke i Norge er litt sånn, ja, jeg vet ikke. Jeg bare klikker videoen hvis du ikke vil, jeg skal gjøre litt flere sånn, litt sånn crazy sminkegreier. Så du bare ser ifra, fikser det. Så hvis du ikke vil ha en litt sånn natural glam, sånn glam look greier, som jeg ikke har gjort så mye av de siste. Jeg har gjort veldig mye fargelukker de siste. Det siste jeg gjorde var jo grønn. Bare se ifra, fordi dette her er kanskje ikke de fleste ville gjort, vil jeg nå tro. Det er bare til å se ifra, skal jeg fikse det også. Utenom det, så håper jeg til å like videoen, og abonner gjerne videoen, tommel opp, og gjerne subscribe. Gjerne husk å stemme til Vixen Blog Awards hvis du vil at jeg skal vinne. Så blir jeg veldig, veldig glad for det. Og så snakkes vi i neste video, håper jeg. Og så håper jeg at jeg ser deg i min neste video. Husk at jeg er veldig, veldig glad for alle sammen. Så tenker jeg å si ha det for deg en gang. Bye!